Da er cupkampen mellom J19-laget til Kaupanger og Fortuna Ålesund slutt. Og det enda med 3-0-seier til gjesten fra Ålesund. Og trener Øystein Lindesteg Rinde, hva sitter du igjen med et 3-0-tape? Nei, vi er jo skuffa. Når vi gir deg tre mål, veldig enkle mål, så å spille en god første omgang, og så detter vi helt sammen i andre og produserer knapt en målsjans. Så det er jo veldig skuffende ettertida. I pausen så har vi veldig tro på at dette skal vi snu. Og selv om vi ligger under 1-0, så har vi spilt med en god første omgang. Men det er igjen gavepakke. Det er velkommen til Fortuna, og her får du ballen, her er det skåring. Så det blir for lett i defensivt. Det nytter ikke på det nivået her, dessverre. Men som du sier, før pause, da var det jo en jevn kamp. Ja, Fortuna hadde en målsjanse og skåret ett mål og var over midten noen få ganger. Og vi har ballen mye og produserer en del legg, sant? Vi er ikke de største målsjansene, men likevel så er vinner vi stort sett alle dueller. Så det er rart når to omganger skal være så forskjellige. Det er dessverre at man må stå opp i 90 minutter, ikke bare 45, selv om... Nei, det er bittert, det er det altså. De spillere som er på dette laget i dag, hva spiller de til vanlig? Er det tredje divisjon eller andre divisjonsspillere? Det er litt blanding. Det var de som var sju på benken spilte jo på andre laget i går i tredje divisjon. Så er det flere som startet og har spilt mye på tredje divisjon, sant? Men det er en blanding. Det er en del i andre divisjon også. Det er en god mix. Så, ja. Nå er jo Fortuna også i andre divisjon med A-laget sitt. Hvordan er styrkeforholdet, tror du, mellom de to klubbene? Nå er jo ikke de i samme avdeling, men hvordan ser du på det? Nei, vi møtte jo Fortuna i treningskamp før sesongen, så vi tappte jo begge de to kampene. Men nå ligger jo Fortuna ganske langt bak Molde i andre divisjon, så vi ligger første. Så det er sikkert mye likt, tenker jeg. Hadde vi møttes her med første laget begge, så hadde det vært en helt annen kamp. Men ja, vi konsentrerer oss om oss selv i vår avdeling, og så får Fortuna surre på i sin egen avdeling. Det, kanskje vi møtes til kvalik, hvis det kommer så langt. For A-laget sin del så ble det 2-2 i Bergen på søndag mot Sandviken 2. Og hva synes du om den kampen? Nei, altså der spiller vi en bra kamp i periode, sant? Men vi ligger under 2-0 plutselig etter en veldig god periode, sant, i første omgang. Og har jo Sandviken i kne, men vi klarer jo ikke å få ballen i mål. Sant? Vi klarer å hente opp av 2-0 for 2-2, men burde jo vunnet. Vi beleirer Sandviken i stor del av andre, og det er litt sånn marginer imot hele veien nå. Det er litt sånn surt. Men samtidig da, vi leder tabellen fortsatt, og vi ser frem til Arne Bjørnar på 2 på lørdag da, på hjemmebane. Men er det slike kamper som mot Sandviken 2 som kan bli avgjørende med tanke på kvalik eller ikke? Ja, altså hver kamp er jo viktig, for altså, samme kan møte et følende jeg da. Så når du møtes av bottenlaget, så bør du vinne, sant? Det samme var jo faen av helge før, sant? Men når det andre laget rundt oss gir vinner, eller så... Det blir ikke så stor forskjell, men vi vil jo selvfølgelig vinne mot alle motstandere. Vi står på, og vi skal gi alt for å klare å få kvalik. Nå til helgi, da kommer Arne Bjørnar sitt andre lag til Kaupanger. Og hva vet du om den motstanderen? Det er jo vanligvis et ungt lag, men samtidig noen veldig, veldig gamle, sant? Og kan være noen fra første laget som spiller der. Men de har jo kamp både onsdag og søndag i første laget, så det kan jo være et svakere lag som kommer hit da, til Kaupanger. Men det tar det som kommer med. Vi kan ikke fokusere på det. Vi hadde møtt et bra Arne Bjørnar 2 borte og spilt uavgjort, så vi er ikke redde for det. Hvis jeg kan komme med der jeg vil for både det samme. Men her får vi bare oppmode folk om å møte opp etterpå lørdag klokka 4 for Arne Bjørnar 2. Ja, det hadde vært kjekt. Det hadde vært masse publikum her og fått god stemning. Så det fortjener jenter nå. Trenger støtte nå i innspurten. Så nå blir hver kamp en cupfinale, det er ikke tvil om.